Ja, vi har bygd et meget moderne vaskeri i Oslo, og for kun hotell. Og vi tenker jo langsiktig. Vi tenker jo at vi skal ha veldig moderne og nytenkende teknologisk anlegg, og det føler vi har fått veldig godt til i Oslo. Grunntanken det var jo å samle, vi hadde flere vaskerier, og så var tanken å samle hotellproduksjonen på ett anlegg og effektivisere det mest mulig, slik at vi har ingen sykehus eller andre kunder på det. Det er kun hotell. Og tanken er jo da at vi klarer å spesialisere produksjonslinjene maksimalt. Invatec sin løsning i Oslo, den er jo basert på at vi klarer å samle all produksjon i et lager, et høyt lager, og dermed effektivisere pakkelinjene maksimalt. Vi har en del store kunder og polbeholdning av tøy, og dermed så klarer vi effektivt å pakke mye raskere og med mye mindre manuell behandling. Og i Oslo har vi 5 rullegater også som server det høytlageret, og vi er veldig fornøyd med den løsningen. Kvaliteten på produktene våre, for å si det sånn, det har den effekten at vi klarer på mange måter å ta ut det som ikke er godt nok. Det skiller vi ut så det går ikke inn i reol eller inn i høyt lager. Og vi har også måttet tenke kvalitet på hva som skal inn i lageret, slik at de maskinene som leverer til høyt lageret, de har måttet levere skikkelig kvalitet. Ja, så det har vært en ganske stor optimaliseringsjobb, men det fungerer veldig bra. Høytlageret fra Invatec har hatt en stor betydning for våre medarbeidere, og da går det på HMS, på det her med hvordan ergonomi, hvordan jobbe. Det er blitt vesentlig mindre stress. Nå er ikke det maskinene som på mange måter regulerer tempoet. Nå er det på mange måter et bufferlager i front som på mange måter gjør til at man kan pakke i et normalt tempo, og vi har selvfølgelig fått en vesentlig bedre ergonomi på våre medarbeidere. De er veldig positive. Vi er veldig overbevist om at det vi har gjort i Oslo er fremtiden. Og det ser vi også på etter et halvt års drift at vi har meget gode resultater ut av den håndteringen av de rullegatene mot høyt lager.